«Nå, Strike, er det best at en jævla berømthet er død», sa den hese stemmen i den andre enden av tråden. Den svære, ubarberte mannen som tråkket gjennom mørket før daggry, flirte. «Det er noe sånt, ja. Klokken er 6 om morgenen, for faen. 6:30. Men hvis du vil ha det jeg har, får du komme og hente det», sa Cormoran Strike. «Det er ikke langt fra der du bor. Det er... Hvordan vet du hvor jeg bor?» ville stemmen vite. «Du fortalte det», sa Strike og kvalte et gjesp. «Du skal selge leiligheten din.» «Å ja», sa den andre blidgjort. «Du har god hukommelse.» «Det er en døgnåpen kaff. Ikke faen, kom innom kontoret senere.» «Culpepper, jeg har en annen klient i formiddag som betaler bedre enn deg, og jeg har vært oppe i hele natt. Skal du bruke dette, må du få vite det nå.» Et stønn. Strike hørte at det raslet i sengetøy. «Det bør helst være hett som faen.» «Smithfield Café i Long Lane», sa Strike og la på. Den svake ujevnheten i ganglaget ble tydeligere da han gikk ned bakken til Smithfield Market, som lå som en monolitt i vintermørket. Et enormt, rektangulært viktoriansk tempel viet til kjøtt. I århundre var kjøtt blitt losset her fra klokken 4 hver hverdagsmorgen, deretter skåret opp, pakket og solgt til slakter og restauranter over hele London. Strike hørte stemmer gjennom mørket, og rumling og piping fra lastebiler som rygget fram til rampen der kjøttet ble losset. Da han svingte inn Long Lane, ble han bare én blant mange godt kledte menn i målbevisst mandag morgenarbeid. En gjeng lossarbeidere, i refleksjakker og med tekrus i hanskekledde hender, klynget seg sammen under en steingriff som sto vakt på hjørnet av kjøttmarkedet. På den andre siden av gaten lå Smithfield Café og glødet som et peisbål i nattemørket. Et døgnåpent hull i veggen som tilbød varme og gatekjøkkenmat. Caféen hadde ikke noe toalett, men en avtale med bookmakeren, Ladbrokes, noen hus bortenfor. De åpnet ikke før om 3 timer, så Strike tok en sving innom et smalt smug, fant et mørkt portrom og tømte en blære som var stinn av svak kaffe drukket i løpet av en travel natt. Så endelig, sliten og sulten, smatt han inn i kaféen som dunstet av fett fra speilegg og bacon, lykkelig som bare en mann kan være når han har overskredet alle grenser for hva kroppen tåler. 2 menn i fleecegenser og allværsjakker hadde nettopp reist seg fra et bord. Strike manøvrerte den svære kroppen inn på den trange plassen og sank med et sukk av velvære ned på en hard stol i tre og stål. Nesten før han fikk bestilt, satte den italienske eieren et høyt, hvitt krus med te foran ham, sammen med trekantede stykker av påsmurt loff. Knapt 5 minutter etter kom en oval tallerken med komplett engelsk frokost. Strike passet godt inn blant de sterke karene som trampet ut og inn av kaféen. Han var svær og mørk, med tykt, kort, krøllete hår. Hårfestet hadde trukket seg litt tilbake fra den høye, hvelvede pannen, over en bred boksernese og kraftige, sinte øyenbryn. Haken var mørk og skjeggstubb, og de blåaktige skyggene under øynene fikk dem til å virke større enn de var. Mens han spiste, stirret han drømmende på kjøttmarkedet tvers over gaten. Den nærmeste buede åpningen, som var merket nr. 2, ble tydeligere i konturen ettersom grålysningen kom sivende. Et bistert steinansikt over døren. Gammelt og skjeggete, stirret tilbake på ham. Hadde det noen gang funnes en gud for dyrekadaver? Han hadde akkurat begynt på pølsene da Dominic Culpepper kom inn. Journalisten var nesten like høy som Strike, men tynn, med hud som en korgutt. Han kunne vært jenteaktig pen, hadde det ikke vært for noe merkelig asymmetrisk ansikte, som om noen hadde vridd det rundt i retning mot klokken. «Dette bør helst være bra», sa Culpepper da han satte seg, trakk av seg hanskene og kastet et nesten mistenksomt blikk rundt i kaféen. «Vil du ha mat?» spurte Strike med munnen full av pølse. «Nei», sa Culpepper. «Foretrekker du å vente til du kan få en croissant?» spurte Strike med et smil. «Dra til helvete, Strike!» Det var nesten latterlig lett å erte opp denne tidligere kostskoleeleven, som trassig bestilte te og, noterte Strike seg med et indre flir, kalte den likeglade kelneren for «kamerat». «Vel?» spurte Culpepper med de hvite, smale hendene rundt det varme tekruset. Strike fisket en konvolutt fram fra frakkelommen og skjøv den over bordet. Culpepper trakk ut innholdet og begynte å lese. Etter en liten stund sa han stille. «Det var som faen!» Han bladde febrilsk gjennom papirlappene. Noen av dem hadde Strike selv skrevet på. «Hvor i helvete fikk du tak i dette?» Strike hadde fremdeles munnen full av pølse, så han pekte på en av lappene der han hadde skriblet ned en kontoradresse. «Fra en personlig assistent som var fly forbanna», sa han da han endelig fikk svelget unna. «Han har fart over henne i tillegg til de to du vet om. Først ganske nylig har det gått opp for henne at hun ikke kommer til å bli den neste Lady Parker.» «Hvordan i helvete oppdaget du det?» spurte Culpepper og stirret opp på Strike.
Papirene dirret i hender som skalv av opphisselse. «Detektivarbeid», sa Strike grøtete med ny pølsebit i munnen. «Bleide ikke dere gjøre den slags før dere outsourcet det til folk som meg? Men hun er nødt til å tenke på fremtidige jobbmuligheter, Culpepper, så hun vil ikke ha